Jeg er da Roy Gunnar Berg og jobber som prosjektleder her på det fremtidige omsorgssenteret i Alta. Starter opp et bygg på ca. 24 000 kvadrat, 170 behandlingsrom, frisørsalong, legekontor, tannlegekontor, uteareal, sansehager og sånne ting. Det er sånn som et omsorgssenter skal ha. Det er 5 bygg, og det er hovedsakelig i massivtre. Høsten 2020 ferdigstiller vi det.